og velkommen til en ny videoblogg. Jeg har jo med Martin som skal være Hallo. Min kameraassistent. Hei! Hallo! Hvordan går det med deg? Ja, det er fint, vet du. Altid koselig å jobbe med deg, vet du. Altid hyggelig å ha deg her. Ja, ja, ja. Hvordan var reisen ned til kontoret her? Gud, for en jævla trafikk av oss. Basically, jeg mistet bussen. Og så kom neste buss, og som ikke ville slippe meg på, fordi på grunn av kammon så mente han at jeg så ut som en terrorist. Og såpass, ja. Ja. Så jeg måtte liksom vise Ida at ja, ja, jeg er norsk, slapp av, jeg er ikke en tjetjensk terrorist. Det har gått så langt at du ikke kan love å ha, du kan ikke ha på din egen ting hva du liker før folk skal dømme deg. Det blir for dumt. Ja, nei, det blir for dumt, ass. Ja, det er spesielt dumt i og med at jeg er tysk, ikke norsk, men ja, ja. Samme kan det være. Hva tror du om dagen da? Tror du det blir bra? Jeg tror det blir bra, spesielt siden været begynte å klarere. Det var litt sånn dårlig vær på begynnelsen av dagen. Ja. Det var veldig mye tåke over siden, men det har blitt mer og mer sol. Sol! Som betyr at jeg faktisk har sjans på å få brunfarge. Men for min side så blir det litt mer varmere for meg da. Så det, det er, men det blir en fin dag. Jeg vet at Kristoffer som skal spille Pokémon for meg, han skal spille Pokémon selv da. Ja. Men jeg spurte jo han om han ville hjelpe meg å spille Pokémon også. Ja, men det er chill det. Så han kommer jo klokken 5, så det her blir gøy. Jeg har gitt av Pokémon, det er sånn som GPS-en min der. Ja, GPS-en også er ikke så veldig bra. Så jeg tenker at... Den er helt på trynet. Ja, helt på trynet. Kan jeg fortelle hva som skjer når jeg prøver å bruke den? Kjør på. Ok, så basically, GPS-en min, den er ikke så veldig stødig. Så når jeg er i Frognerparken, så har den en tendens å putte meg på kaja nede i Sandvika. Men rekorden er på andre siden av Asker, på veien langs Drammen. Der har jeg tatt et Pokestop mens jeg har satt på en benk rett ved siden av Monolithen. Så ja... Han begynte å kjøpe en ny mobil. Men det jeg skulle si, det var at jeg tenkte at vi klipper når vi kommer opp på nærmere... Vi skal ut til Sognsvann, så det... Da har vi kommet til Sognsvann da. Nå er det pause, så man ser gutta boys og noen jenter også da. Er å ta pause da. Jeg er jo rett og slett hjemmevåt, så vi kan jo egentlig begynne med han misteren her. Dere har jo sett han før, så hvorfor ikke spredningen til? Så Kristoffer, hvordan har du hatt det? Bra. Har du fått noe bra? Ja. Hva da? Magmar. Magmar, ja. Jeg fikk også han her. Han driver og spiller Pokémon for meg mens jeg filmer. Tusen, tusen takk. Vær så god. Han her har du ikke sett før. God dag. Hei, Dave. Hvem er du? Jeg heter Carl. Jeg er YouTube-navn, da. Ja, Voices from the Dark. Så, hva gjør du på YouTube? Gaming, for det meste. Hva er det? Rollespill. Alt mulig. Skyrim. Lager mine egne eventyr, egne figurer inn i spillet, egne quester. Har det moro og er kreativ. Jeg har gått mer enn 200 kilometer. Som heter The Long Dark. Og hvis du liker litt sånn eventyrspill da, så er det kanskje et bra spill. Ja, da har vi gått rundt til Sognsvann. Det er jo gått egentlig rett og slett baklengs rundt hele Sognsvann. Her har du Rigge. Jeg har jo han her godeste, Martin. Halla! Så han har hjulpet meg og støttet meg mens jeg går bakover. Nå holder jeg Rigge fordi jeg driver og vlogger med mitt 80D da. Jeg tenker at jeg tar og avslutter denne episoden her. Jeg er litt usikker hvor lang denne her blir, men jeg håper du likte det du har sett. Hvis du gjorde det, ta og lik videoen, eller hashtag Tom, som jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis du lurer på, og ja, har du ikke abonnert, så er det bare å gjøre det, fordi det kan bli en del av linselys. Så snakkes vi. Bye-bye!